og lørt, og så får man om, det er jo det for meg. Dommer og sønner, etter det. Er det ordentlig tur på vin? Fy faen. Hurra for deg som fylte ditt år, ja, deg må vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser. Nå er det noe sånt. Gratulerer deg. Tusen takk. Yes, du er ikke gammel. Du er retro. Hva er det disse? Når jeg har begynt å bli så fornuftig, jeg har fornuftig hele tiden. Jeg har ikke alltid vært fornuftig. Synes jeg er så fornuftig. Se her, her blir det fornuftig bruk av kvadratmeter. Og her flytter vi det ene etter det andre. Full flytting her, der fatteren hjelper deg. Jeg er sterk som en bjørn, kjører den på. Egentlig kan jeg bare sette meg tilbake og ta meg en kopp kaffe. Se, lett og ledig. Og det er sjømæren sin. Du har vært med sånn We Are The Road Crew, du fatter. Ja, jeg tror det. Ja. Da har han pakket og ordnet, og jeg kan ha fått litt sushi før han drar oppover til Mjøhus igjen da. Med kanskje neste siste lasse fra huset her. Det er en lang pakkeprosess, altså. Nå har jeg nettopp fått greie på at gigget mitt til helg er avlyst også, og da skal jeg ikke nærme her før på lenge. Det er jævla koronavirus, altså. Sånn er det. Spørs om det blir noen særlige konserter i hele tatt i år. Folk er jo kling gjerne. Åh, sushi fra Nam-Nam Mat. Det tar bare et kvarter. Så har vi sushi. Nå skal jeg pakke ned resten av huset her, og klokka faen har blitt 7:30. Jeg skal kjøre til Melhus. Det tar sånn cirka 9 timer. Tror det er som skulle komme avgård, det er sånn midt på dagen i dag, men. Så da blir det å legge seg inn på et eller annet herberge, da. Eller hotell, eller noe sånt på veien oppover. Det slår jo aldri gærlig. Nå er klokka plutselig 11:30. Nå skal jeg kjøre til Melhus. That's rock and roll. Just my luck. Nei. Elgstua Scandic Hotel på Elverum. Klokka er 2:15. Da får seg litt søvn. Før jeg fortsetter ferden videre oppover mot Trøndelag. Håper jeg meg rom bare. Skal jeg i en seng? Å, Gud av meg. Det skal bli godt. Sov godt. Ses i morgen. Good morning, Elverum, ja. Oi, oi. Ta litt frokost, kanskje. Komme seg videre til Melhus. Litt trøtt. Veldig trøtt. Jævlig trøtt. Faen, hva for plomster og greier, ja. Du er nydelig. Det var jo koselig. Ikke noe avsender. Nei, nei. Får jeg si tusen hjertelig takk for blomstene, whoever you are. Kunne kanskje satt navnet ditt, så jeg kunne visst hvem jeg fikk det fra. Det var veldig koselig. Det var litt spesielt å få en sånn kjærlighetspakke anonymt. For et menneske jeg ikke aner hvem er. Rett etter jeg forlover meg, det er veldig rart. Men hvis det er snakk, jeg skal finne ut hvem du er, ja, så skal jeg komme og takke deg personlig. Men nå har Naro og Jagger... Hva er det du har holdt på å lese mens jeg har vært borte? Bryllup og fest! Er det planlegging da? Skal ikke vi gifte oss det? Det trenger litt planlegging, ikke? Sånn en uke etterpå så er det nesten mye å huske. Fy faen, det er ikke lett å huske det. Det har gått en uke allerede, vet du. Er det bilen? Ikke lett å huske hvordan jeg har parkert bilen der. Faen. Faen. Det var ikke. Ja, da har jeg endelig kommet tilbake på Melhus igjen, fått levert leiebil og greier, og håper at det blir mat og greier, får jeg se. Og Kristine står på kjøkken og laver mat. Det er litt sånn krisestemninger rundt omkring da, for det er jo koronavirus en masse. Så når hun begynte å... Når hun begynte å kansellere gigs. Først var det gigga som var 1000 mennesker der over, så da forsvant jo Vikersund Bakken til helgen. Ja takk, men nå begynner de å dra ned på 500 publikummer, og blir jo snart ned på 100 publikummer. Snart skal vi bare sitte inndørs i regjen. Finne tomme der. Akkurat så begynner det å bli sånn... Begynner det snart å bli sånn Walking Dead-tilstand her igjen. Det blir spennende å se hvor mange turnéer og konserter som blir avlyst i år. Vi ser at vi musikere blir sånn.
arbeidsledd min. Det gjør alle kanskje. Hvorfor... hva skal jeg gjøre for noe, jeg tror? Kanskje jeg endelig får litt fred og ro? Kom hjem til forloveden sin, vet du. Så nå har jeg ordnet mat, og jeg har sett hvor mange er heldige jeg. Jeg har vært beste, du. Konehemme. Konehemme, ja. Jeg har skjønt at du er konehemme, så det blir middag og greier og sånn. Det er flott. Jeg er heldig kveld, altså. En, ett glass rosévin. Nei. Det er jo i fart, da. Her er Tina Turner. Tina Turner. Til jord skal du bli, og av jorden skal du igjen oppstå. Jesus sier: jeg er oppstandelsen. Ligner ikke på Sabeltan? Synes det er helt likt, ja. Hallo. Hiv og høy, snart er skatten vår. Da kan du ta det rolig de neste 100 år. Hiv og høy, snart er skatten vår. Det ble helt likt, og den stilles da ut. Den skal selges, auksjoneres på nettet. En ekte kaptein Sabeltan-figur, da. Flott. Det er bare så å begynne å by. Vi startet på 50 øre. Hørte jeg 50 øre? For denne fantastiske kaptein Sabeltan. X 50 øre for den. Hei. Sett på den fine utstillingen. Her er kaptein Sabeltan, og her er Pikachu, og hamburger, og hvem er den? Den er grønta. Baldi. Hæ? Baldi. Baldi? Baldi. Baldi. Ja, jeg vet ikke hvem det er. Ja, nå har Roa senket seg litt, så han sitter her på kjøkkenet på Melhus og tar litt administrativ jobbing da, vet du. Her er jo avlysninger på grunn av koronavirus. Jeg har endelig gjort litt administrativt akkurat nå, så du og jeg signerer en avtale. Det er litt spennende. På engelsk. Syns du om det er pys? Den koronagreiene? Koselig å ha mor og far hjemme. Det er spesielt flyselskap. Så mye. Norwegian som... Kom hjem. Hei. Hvordan går det med deg? Er det bra med deg? Hæ? Er det bra med deg? Hvordan trives du her i Trøndelaget? Koser deg i Trøndelag, du, Kim. Å, så godt da. Sipp. Ille godt. Hei. Nei, nå snør igjen. Ja, det er gutten av indørs. Ja, Winter Wonderland her i Melhus. Det er ikke så mye annet å gjøre for tiden når man går tur og venter ut koronaen. Så vi har hvertfall hvit snø, da. Det er godt, det. Så kommer det nok til å bli flere. Dette viser også alvorlig i situasjonen. Derfor har jeg lyst til å begynne med å takke alle de som har stått på dag og natt etter forskning, som har drevet forberedelsesarbeid. Hva sa du at du lurte på om jeg bytte fra? Tidlig Alzheimers. Nå går jeg snusen min, da. Hals. For å si det sånn, nå sitter jeg på en soda-party.
Og hører på Sona fra... Det er ikke min musikk som er det. Det er hun her. Det er vist et band som kan sånn til Sona. Fra Sona fra Trondheim. Og det er fantastisk musikk. Du kommer på... Hva? Se på deg med deg. Kom igjen! Det er slappe dager. Det er lørdagen sin, det. Hvordan går det borte i andre enden der? Er det en god dag? Ja, der drar hun Kristine. Hun har fortsatt jobb. Så hun skal bort og jobbe i frukta på Obs City Tiller. Mens jeg får vel gå ned og ja, prøve å se om jeg kan redde stumpene. Ja, der lå det veldig godt. Ja. Ja, ja, det der skal du ikke, vet du. Hæ? Hei, due. Du er due. Vandring. Det er mye fint på her i panelhus. Her er det jenter rundt oss her. Sett så lander de omgivet seg. Rett og slett på bordet da. Jeg er på tide med litt poteter igjen. Nå blir det enkel husmannskost, har du det? Jeg har slutt på restaurantbesøk og dyr champagne. Velkommen til Åge Sten Nilsens Masterchef Melhus. Med Åge Sten Nilsen i hovedrollen. En kjærlig mann med ekte husmannskost. På kjøkkenet. Abonner! Det er gratis! Wigwam, Glam og Stjernekamp Åge i What's Another Week. De er tilbake! Forlovelse, mye har skjedd, og kjærlighet uten grenser. Åge Sten, Nilsens Masterchef, Melhus. Velkommen til kjøkkenet her i Casa Grande Nilsen. Her har jeg fått oppgaven som, ja, selvfølgelig som Masterchef i huset, og laget til kjøttkaker i brunsaus og kokepoteter. Og da, ja, hva det heter, fullmål og sånn, så det er. Jeg prøver å fikse på beste mulige måte. Og ja, det skal bli et fortreffelig måltid. Sunt og godt god kost etter å ha vært ut da, i vintersnøen her på min. Jeg er en masterchef for ingenting. Jeg er fryktelig mye masterchef. Jeg ble jo en jævlig på din sur alt annet. Nå er det også enkel husmannskost som gjelder. Her er det... kjøttkaker i brun saus og poteter og suppe. Det er sånn vi skal ha det i dag. Det ligger grønnsaker, altså. Se der, da er det klart for middag. Det er jo tross alt mandag. Det er bare å invitere gjestene til dette eksotiske måltid. Bon appetit! Vi er nå ille fra Melhus, og her har vi da Kristine Grande som skal vise oss et forsvinningsnummer. Hun har gått i lære hos Alex Alexander. Dette skal bli meget, meget spennende. Jeg søker jobb. Ja, skal vi se. 1, 2, 3! Oi! Helt fort! 5! Nei, har du sett? Jeg er helt borte! Jeg er borte! Her sitter de og venter på meg på frokost. God morgen! Se, jeg har til og med løk og grevet. Jeg er veldig heldig. Best utfære. Oi, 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 oi! Yo, yo! Lyd, lys og scene. Det var ikke mye å gjøre for tiden, tenker jeg. Men det må vi bare prøve å få gjort noe med. For det kan ikke være sånn at folk bare skal sitte hjemme og glane og
suttet på møl. Må vi liksom prøve å få til noe her, så da får vi se hva vi kan få til da. Inn til total lyd og ta et møte, så se om vi kan få til noen konserter som er i hvert fall, ja, om det ikke er for folk fysisk, så får vi komme til dem i hele stua. Dette er jo stengt. Det var han jeg skal møte med, vet du. Helle! Og der var han andre også. Der var noe, hvem er man skal møte til? Han eller han? Jeg går rett og slett inn i bussen. De lager jo ting, vet du. Her laver de scenen sikkert. Og... hæ? Her er mye greier. Her er sceneting og lydting overalt. Maken! Alt står bare på lager nå. Det er greiene her ute på tur. Nå står det bare og samler støv. Maken! Litt av en verden vi lever i, gutter. Edegang er roten til alt, og der sier han bare drikker kaffe. Gjør ikke noe. Vi får se på gjengen her. Arbeidsledig ungdom. Her ser det ut som noe som ligner på noen scenefasiliteter. Fader, hva er det? Se her, da. Her er... se hvor koselig. Her er jo alt man trenger for å lave en liten konsert. Jeg tenker at det her må jo være mye bedre å sitte her og ha konserter enn å sitte hjemme i stua med bare en iPhone. Kanskje vi skal lage noen sånne musikktreff her med guest host eller noe sånt. Det kan bli drikkoselig. Det er nesten litt sånn, for nesten litt sånn tryllekunstner-feeling. Skal vi ha tryllekunst som tema? Thank you! Thank you! Nei, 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 nei. Slapp nå litt. Det går bra, altså. Nei, leis. Nei, ja. Tusen takk. Ja, tusen takk. Det som er litt rart i disse tider er jo at det er jo ikke noe applaus, og vi har jo da fått med oss litt applaus på boks. Dag Philip Gibb, hei! Anita Vean, hei! Kristine Kvamme, hei! Elisabeth Høgmo, hei! Jeg ser dere alle sammen innpå der. It's time to carry on and let the good times rock. Where have all the good times gone? You wonder where the good times have gone. Seems the more you hype your glorious past, the less you feel the greener grass. 'Cause here and now is where the good times grow. Vann, liksom. Jeg vet ikke om du har det like jævlig, Steffen. Steffen Hissingby er også en som har fått mange stemmer. Han ligger da i koppen. Hvis du tar denne koppen her da, og gjør på den måten der. Det er Steffen Hissingby, som da vinner mi hyre i dag. Steffen, håper det blir mye spenn.
som du kan brødføre deg med. Vi klapp! Hei, hei! Det bra, det solidaritet fra rekken her. There'll be nowhere to run once you cross the Rubicon. Cross the Rubicon. Magnus Iversen. Helt rått. Akkurat som sushi. Well, I need to be sure when I walk out that door. Oh, how I want to be free, baby. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to break free. Ferdig nå. Ah, ja, ja. Halla. Halla. Få sette deg. Halla. Har du trekt ut noen vinner til sånn hjemmekonsert? Vet du hvem jeg skal komme og besøke når koronaen over? Nei, men jeg tenkte vi skulle trekke det nå, live. Ja! Kan ikke du gjøre det? Men er du klar? Vi har trekket ut 20 stykker som vi har puttet i en pott, ja. Helt tilfeldig. Og nå skal vi trekke ut den som vinner et hjemmesøk av Åge. Vi tar den. Den. Skal vi se. Rutt Johanne Fiskevik. Rutt Johanne Fiskevik. Du har vinner en hjemmekonsert. Fra Skatval. Hæ? Fra Skatval. Jeg vet hvor det er den. Skatval. Skatval, ja. Er det i Nord-Norge? By spite, like the dark night, he'll be gone. Takk for meg. Kommer tilbake senere med flere låter. Det mer å ta, så det blir Road to Babylon og alt mulig rart. Nå det så varmt her, så nå koker det her på Totalin. Takk for nå. Fortsatt god helg. Og kom tilbake i morgen, da Shand her. Yay!